Mathias? Mathias? Hva er Mathias? Nei, har du tatt den da? Du, sånn kan du ikke gjøre. Hvor har du lagt den hen? Jeg vet ikke. Thelma, si hvor du har lagt den hen. Si hvor du har lagt den hen, Thelma. Du har... Thelma, hvor har du lagt den hen?